Hei og velkommen tilbake til MKVAD. Vi driver med kodegrubling. Dette er Asteroids episode 14. Vi har en liste, og den er ikke så lang. Vi gjør så mye vi orker å gjøre, men jeg har fortsatt en del ting jeg har lyst til å få på plass. Jeg har for eksempel lagt merke til denne Atari-fonten, som var da denne her omtrent. Så jeg har da lastet ned den, og tenkt å bruke den som titel. Fonten. Så i stedet for at det står sånn, så synes jeg heller at det skal stå noe som ligner dette her da. Så er det den, eller? Jeg tror ikke det skal være italic. Den tror jeg det er. Fold. Så bruker vi da samme preload som i sted. Kopiere. Så kaller den ikke for my font, men Atari font, kanskje. Og det er denne her som skal inn i her. Hva vet du, eller? Operatetef. Sånn. Så Atari font, og da må jeg her i runde, og under ny runde startskjerm, så er det ikke my font, men da er det Atari font. Jeg tror egentlig det skal være. Den var skikkelig kul da. Den digga jeg. Wow. Begynner nesten å grine her. Og så kan vi ha litt lenger ned. Litt lenger ned. Kan vi ha en liten sånn M-kvad-greie. Skal vi se. Kopiere. Den her to ganger. Og vi kan ta den to tredjedel ned. Og så tar vi 75. Så skriver vi 2020 M-kvad. Skamløst. Alt for svært. Kanskje vi kan gjøre sånn her. Og så tar vi den 25, kanskje. Kjempe nice. Wow! jeg tror hvis vi skriver, hvis vi tar logoen og det greiene, M-koden, tar vi nederst, 4/5 ned. Så skal vi også ha en mellomstor en. Kanskje 75, og den kan være 2/3 ned, der hvor logoen var i stad. Og så kan vi skrive her press A to continue. Så jeg tror egentlig den her skal enda mindre, og den her skal være enda mindre enn også. Åh! Her lurer jeg på om vi skal ta den enda lenger ned, så la oss si 6 og 7 for eksempel, og så har jeg lyst til å bruke den andre fonten. My font, og det her skal vi bruke Atari-fonten. Sånn, det her er gøy ass, bare lage den enda mindre, 30 kanskje, sånn. Yes. Og da får vi poeng. Sånn. Vi må fikse UFO. Så hvor er den? Det må være da at vi inne i oppdater ved jevne mellomrom lager en UFO. Kanskje hver 1000. frame. Eller kanskje litt mye. Så det er 60 frames i sekundet. Nei, ja. Så kanskje hvert sjette sekund. 360 frames. Men vi må ha en sånn runde frame counter. Det må vi ha. Det synes jeg vi skal ha. Så this.runde frame teller starter på 0. Og når vi har tar ny runde, så skal runde frame counter settes til 0, og i oppdater så skal den bare jevnt øke hele tiden. Pluss er lik 1 per frame, så hver frame, eller hva heter det for noe på norska? Hvert bilde, så teller den pluss 1 på den her. Og da, i oppdater, så må vi da sjekke if this.runde frame teller er lik 400 frames. Hvis det skjer,
Da skal dis.ufo være lik new ufo. Og vi har vel egentlig ikke sagt at den skal ha med noe inn i konstruktoren, så den bare ordner seg selv egentlig. Men den må også tegne ufoen og oppdatere ufoen. Så tegn. Så ja, det har jeg satt opp det. Ja, tegn ufoen og i oppdater ufo også. Ja. Så nå skal dette her funke. Der kommer den. Den krasja i ufoen, eller i asteroiden igjen. Oi, så fikk vi masse poeng nå plutselig. What? Det må være den ufoen. Så de står til ny ufo. Jeg tror vi må sette ufoen til null, ja. Skal vi se. Hvis ufoen sprenger, eksploder. Levetid 1000. Åja. Da er det runde, da må vi bare si at runde sin ufo er lik null. Jeg tror det skal funke. Kom igjen ufo, der kommer han. Og Dajan, vi fikk sykt mye poeng. I alle dager, hvorfor får vi så mye poeng da? Kan vi sjekke om vi får ekstra liv når vi får 10.000 her da? Kapow, stod det. Ok. Der fikk vi ekstra liv, så det passer. Men vi fikk vilt mye poeng ved å ta den ufoen. Ah! Ok. Kanskje vi skal gi poeng... Er det her? Ja, for da får jeg en per kule. Ah, den skal ikke dit. Den skal inn i if. Her skal den. Og vi trenger ikke ha kapow lenger. Sånn. For nå fikk jeg jo plutselig poeng per kule og sånn. Det er jo ikke riktig. Oi. Åh, den er bra, den der ufoen, ass. Så det som er fint her, kan jeg liksom ikke vente alt for lenge her, for da skal det i hvert fall komme en ny ufo. Kommer det en ny ufo nå? Det gjør det ikke. Runde... Så den bare fiker av sted, den. Runde frame teller. Så, hva skjer her? Oppdater. Åja. Hvis runde frame teller modulo 400 er lik 399. For da vil den gå rundt og rundt, så når den kommer til 400, så starter den på 0 igjen. Så da når den telleren der kommer til 400, jeg tror kanskje det tallet er litt lite. Ta 600 og 599 da. Så skal vi se her. Der kommer den. Fikk vi poeng. Der kommer den igjen. Oi. Ja, den kommer jo ganske ofte nå. Ok, da har vi fiksa den. Kan hende dette var litt ofte, 600, men det er for god. Go for go. Ja, det der gir. Det er bra det. Makshastighet var noe med at de minste går ganske fort. Og så er jeg litt usikker på den der vinkelen, hvilken vei jeg synes at asteroidene skal gå. Om det skal gå... Jeg tror egentlig det er greit sånn som det er. Selv om det noen ganger ser litt rart ut. At hvis en asteroid er på vei i den veien her, så plutselig så skyter jeg den herfra. Og så bare så kommer de, så bare bråsnur de og flyr andre veien. Det ser ikke så bra ut, men jeg tror ikke vi gidder å fikse det. Ekstra liv har jeg fiksa. Ja, hyperspeed. Den har jeg... leste om, det er det at du kan trykke på en knapp, hvis du kanskje kan ta S for eksempel, da får vi en tilfeldig posisjon, og det kan være hvis du er ille ute, så bare trykker du på S, og så vil du bare respawne hvor som helst, og da kan det hende at du spawner inni en asteroide, så det er en slags avbalansert gameplay ting da, at du kan, det er bedre å prøve å komme seg unna med å teleportere, enn å dø da. Så la oss bare kjapt gjøre det.
Hvis spillstatus er null, så skal du ikke gjøre noen ting. Ellers, hvis den er false, ja, ikke sant, det var den. Ja, det var det tastatur. Ja, ikke sant. Men vi skal på typed. Så hvis spillstatus er null, så skal du ikke gjøre noen ting. Hvis key er A, skyt. Hvis vi sier, hvis key er S, da skal skipet sin X være lik random with, og skipet sin Y være lik random height. Så jeg glemte en parentes. Så la oss sjekke om det funker. S, sant? Så nå kan jeg hyperteleportere meg rundt omkring. Og da kan jeg potensielt også, og det som er fint er, kanskje vi også til og med skal, ja, nå gikk jeg inn i den asteroiden. Men kanskje jeg også skal gjøre at man stopper. Vi kan også nullstille hastigheten. V, er det ikke VX? Hva var det vi kalte? VX og VY kan vi sette til å være null. Så skipet sin VX er lik 0, og skipet sin VY er lik 0. Så da er vi her, og så trykker jeg der, og da teleporterte jeg opp. Boop. Så det er en slags måte å bremse på, men det er jo da med en liten fare da. Så nå var jeg clutch. Så det kan hende at man teleporteres inn i et annet sted. Og det kan for eksempel brukes til å dodge kulene fra UFO'en. Se om det kommer en UFO nå. Da kommer den. Åja, så den fortsatte selv om jeg kom med en ny level. Men det er kanskje greit det. Ok, kult. Da er vi ganske godt i gang her. Oi, han driver og spiller selv om jeg... Kanskje fordi... Ja, han driver jo... Han driver vel og oppdaterer selv om jeg har på endscreen. Ja, men det er greit. Det gjør ikke når det kommer noen sånne eksplosjoner litt innimellom. Jeg digget den der fonten her, ass. Den var fet. Alright. Oi, trykket jeg på S. Åh, kanskje jeg trykket på S uten... Nei, hvorfor kom det feil med den da? Runde skip is undefined. Jeg lurer på om han prøvde å lage en UFO, ja. Jeg lurer på om det var det som skjedde. At han driver og bare oppdaterer, for nå er vi jo... Ok, så hvis vi går en runde. Oppdater. Jeg tror den her bare skal oppdatere når alt det andre oppdaterer. Jeg tror det skal fikse den. Bug in there. Burp-a-derp. Tror jeg egentlig ikke det skal komme feil. Det bør funke. Ok. Da tror jeg vi skal prøve oss på den der HUD-effekten. HUD, jeg mener CRT-TV-effekten. Og det er noen sånne horisontale linjer og sånn. Sånne. Også at hjørnene på skjermen er litt sånn avrundet. Hvordan skal vi gjøre det? Godt spørsmål, si. Så vi får vel prøve å skrive her da. Function. CRT-effekt. Og den må vi da kjøre i draw. Etter at alt annet er gjort. Ok. Etter at vi har tegnet hele runden. Alt som er inni der. Så skal vi helt til slutt tegne en sånn effekt oppå. Da tror jeg vi må lese litt inn på reference. P5JS reference. Fordi jeg fant ut at vi kan bruke noe som heter noe blur-aktig greier. Hva var det for noe igjen da? Rendering. Blend mode. Hva er blend mode? Blends the pixels in the display window according to the defined mode. There is a choice of the following modes to blend the source pixels A, så kildepikselene, med pikselene som allerede er i vinduet. Blend, add, darkest, difference. Her tror jeg det er ganske mye kult du kan gjøre. Multiply, screen, overlay.
Wow. Så få et eksempel. Ja, så her blender den. Så her, så her har han to figurer, en rød og en blå, og så legger han de oppå hverandre på en eller annen måte. Så det jeg tenkte er at vi kan kanskje prøve å lage en sånne tynne striper nedover. Og så bruke blend mode til å liksom legge de oppå hverandre. Det er sikkert mye mer vanskelig enn jeg tror. Så vi sier antall linjer. Vi kan kanskje først skrive linjebredde. Vi kan kanskje si den er 5. Eller kanskje ta height delt på 100. Så vi gjør liksom noe sånt. Let ant linjer være linje height delt på linjebredde. Og da bør vi få 400, for det er 400 i høyden. Eller vi bør få 100, mener jeg. 100 linjer. Og så bare prøver vi nå. Nå ser vi hva som skjer her. For let I equals 0. Mindre enn ant linjer. I pluss pluss. Så skal du da tegne et rektangel. Ja, det må være først et rektangel, og så et mellomrom. Mm. Og vi må også ha fill 255. La oss bare se hva som skjer her. Det blir jo antall linjer. Da har jeg tenkt, når jeg skriver det, så har jeg tenkt hvit mellomrom. Men det er jo egentlig en sånn, er jo en linje. Så her tror jeg også at vi må dele på to. Og da skal vi tegne et rektangel fra x-koordinat 0. Y-koordinaten er da i ganger linjebredde og lengden i x-retning er width, og høyden er linjebredde. Det er den delt på 2, ikke sant? Så kanskje det her er den linjebredde pluss 1 da. La oss se hva som skjer her nå. Der har vi den. Ikke sånn jeg tenkte. Blir det sånn da? Litt større avstand mellom. Og den er alt for tjukk, så vi må ta 300 kanskje. Se her. Det blir litt stilig, men den er fortsatt alt for tjukke. Vi må ha no stroke. Og vi må ha fyll med en liten alfa-verdi. At den er litt sånn gjennomsiktig. Se der, vet du. Kanskje bare så vidt 50. Om dere klarer å se det her. Dette ble litt tull egentlig. Jeg skjønner ikke helt hva jeg gjorde her. Hvorfor tok jeg så mange? Ble det litt tykkere nå? Hvorfor driver de og bytter fil? Oi, her er det noe med rekkefølgen. Noen ganger så tegner den ene hånd. Nei, det var bare noe. Oppi hodet mitt nå så skal han tegne runden. Og så skal han legge det her oppå. Det gjorde han ikke. Det gjorde han ikke. Og så skriver vi effekt med K. Kanskje vi skal ha litt større avstand. Det hjelper litt. Ja, da ble dette her egentlig bare tullet. Men det ser jo egentlig ganske greit ut det her. Synes jeg da. Men han driver og dukker opp. Plutselig så blir den grå igjen. Betyr det at den nå ligger bak, og den ligger foran? Det kommer hver gang jeg skal skyte. Så la oss bare kjapt gå gjennom hvor er det står fill. CRT-effekt, den er der. Fill frame count, kan han ha noe med det å gjøre? Det er bare når han er i game over-skjermen. Game over-skjerm? Der skal ikke den. Her, det er startskjermen. Det er for å få den der at den gradvis kommer inn. Så den synes jeg var fin. Tegn HUD. Åja, det er noe inni her. Her skal han jo ikke ha noe fill. Nei. Så i tegn HUD. Så må vi ha fill 255 hele veien. Ok. Er det flere steder det står fill? I tegn kule. No fill. Det er inni tegn UFO. CRT-effekt. Det er den.
Hvis jeg ikke har på den alfaen, da, hvordan ser det ut da? Da ser det helt forferdelig ut. Uff, det var slitsomt. Åh. Men det jeg lurte på, er om vi kan bruke noen av de her. Så hvordan var det du gjorde det her? Blend mode. Hva er default? Add sum. Ja, det er den vanlige. Hva skjer hvis jeg bare gjør sånn her? Multiply. Må jeg skrive det i setup, kanskje? Multiply, da ble det nesten ingenting. Åh, ja, her er det. Oh. Det her virker som det er noe greier, ass. Overlay. Altså, jeg tror bare må prøve litt, ja. Nå ser jeg plutselig ingenting. Burn. Ja, nå skjer det jo ingenting, da. Kanskje jeg skriver inn i CRT. Nå driver jeg bare og skyter fra hofta her, altså. Dette her har jeg ingen peiling på hva jeg gjør. Skjer ingenting her, eller? Så blend. For her bruker den line og stroke og alt dette vanlige tingene her. Kanskje det er innenfor P5 graphics. At jeg rett og slett må bare bruke... At jeg må gjøre noe sånn her. WebGL. Oi, så ok. Dette her er ikke så lett, altså. Kanskje ikke det er så vanskelig, eller, men... Jeg lurer på om render er tredimensjonalt, det. Kanskje ikke. Åja, det er for å lage et bilde. Åja, render, altså... ok, så det som er Create Canvas, det er en render. Det er en render. Jeg lurer bare rett og slett på hvor jeg skal skrive den der blend. For det virker som det her er litt kult, altså. Så blend mode. Jeg kan jo se om jeg finner noe. Kan jeg klippe bort litt sånn leting og sånn også? Og at jeg skal kanskje sjekke ut litt på egen hånd. Sånn at dere slipper å se at jeg driver og googler rundt omkring her. Men her er det noen geeks for geeks, vet du. Se, her er det noen som har skrevet. Ja. Ja, syntax blend node mode. Parameter the function accepts single parameter mode. Så her viser den det. Ok, blend modes. Ja, så flott. Så hvor er det han skriver blend mode? Det skriver han i draw. Ok. Så kanskje bare her. Går det an å... Ja, blend mode light. Ok, ja, så da ser vi litt, ja. Wow, det ble dritstillig da. Men det var ikke det jeg skulle. Litt vanskelig å spille. Ok, så nå har vi den, vet du. Så da tenkte jeg at hvis jeg nå ser T-effekten... Nå viste den ikke den i det hele tatt. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det funker, ass. Jeg har bare lyst til å teste det nå. Så... Overlay. Nei, da skjer det heller ikke noe. Så var det fordi jeg skrev... Da funker den. Så lightest er en blend som fungerer. Jeg må bare ha alt på en her, ass. Ellers blir jeg helt sprøv. Så hvis jeg skriver... Exclusion. Det var også forferdelig å se på. Hard light. Det er skikkelig grusomt. Det ser som den hakker litt også. Soft light. Der ble det svart. Dodge. Det ble også svart. Burn. Burn. Der ble det også svart. Det ser ut som veldig mye av dette her har med farver å gjøre. Så det er kanskje ikke helt det. Hvis jeg bare skriver blend da. Standarden. Ups, da ser det ikke ut til å skje noe som helst. Men jeg tror at vi skal ha litt tynnere her altså. Del på to. Lite tynnere. Det ble også veldig stygt. Jeg tror det beste så langt har egentlig bare vært å kutte ut hele blend-greia. Og så ha på en sånn alfa-verdi. Så hvis jeg skriver 20 her, at det ser litt mer... Det er fortsatt den der da. Hvorfor blir den plutselig... Så lenge det er kuler, så er den hvit, eller så er den grå. Så det er et eller annet som skjer her. La oss etter den her skrive bare fill uten alfa. Hva skjer da? Da funker det. Så det er sikkert på et eller annet tidspunkt at jeg ikke har... At den der tegner asteroidene da. Ja, det er det, at jeg ikke har fyll på asteroidene. Altså bare gjør det på korrekt og mondo måte. Og så tror jeg dette ble denne videoen her. Tegn asteroiden. Ja.
Ikke sant? Tegn barna og alt mulig. Så går jeg inn her. Tegn. Så bare tar vi på fill hvit med en gang her. Så har vi den. Så nå har vi en slags Dette her ser jo i hvert fall litt ut som noen sånn gammeldagse retro-linjer. Synes nå jeg. Kanskje vi skal Det hadde vært gøy å få til den der litt sånn runde hjørnet. Kan hende jeg forsker litt mer på dette her off-video, og så kommer det tilbake ferdig. Men jeg har lyst til å finne på det sjøl. Jeg har ikke lyst til å sjekke det, liksom hente det fra en annen. Det er ikke lyst til. Ok, den skal vekk. Reference. Og så er det vel i correct, så er det sånn rounded corners, og sånn her. Problemet er at vi skal på en måte ikke tegne rektangelet, vi skal på en måte tegne utenfor. Så det negative bildet av denne her, på en måte, er det vi skal ha. Kan vi finne, hvis vi tar negativ shape, hvordan å tenke sånn, ja, noe sånt, ikke sant, noe sånt som det her. Det motsatte. Ja, finne shapes, men ja. Nå ble den veldig grå. Game over. Så game over-skjermen er grå. Det må også fikses. Sånn. Jeg mener i hvert fall at det er fill Der var den bra. Nei, det ser ut som jeg må liksom lage en egen en der, altså. Quadratic vertex. Ja. Men jeg tror egentlig ikke at jeg begynner med det nå. Men da har vi i hvert fall så vidt titta litt på dette her. Jeg begynner å bli ganske fornøyd, ass. Så i lista vår nå, så er det 'lage meny?' spørsmålstegn. Det tror jeg ikke vi skal gjøre. Og så da er det å fikse vinkelen på de asteroidebarna. Jeg syns egentlig det der er greit. Så det her er starten, liksom. Ser krem ut. Det her er spillet. Syns det virker som det funker bra. Jeg tror det blir én video til i hvert fall, hvor jeg fikser et par sånne småting. F.eks. at kulene skyter en ufo, så fortsetter kulen gjennom ufoen. Sånn da. Ja. Mens det gjør den ikke når jeg treffer en asteroide, f.eks. Så det er sånne småting, da. Men det er underlagt dette er det blir noe annet. Det er ikke så viktig. Tusen takk for at du er med og har fulgt med på denne serien her. Jeg kommer til å fortsette med å lage sånne videoer som dette her. Så følg med videre. Det her er veldig moro. Jeg er veldig stolt av at vi klarte å lage denne asteroid-klonen. Så flotte greier. Har du spørsmål, skriv det i kommentarfeltet. Hvis du har kommentarer, skriv det i kommentarfeltet. Vi ses i neste video. Ha det bra.